Nå skal det handle om et dansk ektepar som er et begrep for en hel generasjon nordmenn. Inge og Sten hadde en sexspalte i Dagbladet, faktisk bare et par år. Men de klarte å sjokkere hele nasjonen ganske kraftig. Inge er nå død, men Sten er 85 og fremdeles særdeles yrkesaktiv. Han er på besøk i Oslo i forbindelse med en utstilling om seksualitet i Skandinavia. Dere skal få møte ham straks. Først dette. Sten Heglers første seksualopplysningsbok, Hvor kom jeg fra mor?, kom i 1948 og var skrevet for barn. I 1961 kom Kjærlighetens ABC, som Sten lagde sammen med sin kone Inge og tegneren Eiler Krag. Jeg har den ikke vel? Nei. Sigrid. Boka vakte oppsikt, men regnes i dag som en klassiker. Ekteparet Hegler fikk snart samlivsspalter i aviser både i Danmark, Sverige og Norge. De klarte stadig å sjokkere og forarge med sine frisinde og åpne holdninger. Herværende Middagsavis lanserte for en tid siden en spørrespalte som har vakt ganske stor oppmerksomhet. Det som vi forsøker å gjøre er altså å trekke sex inn i samlivet på den plass som det burde ha. Sten Hegler praktiserer fremdeles som psykolog og er en aktiv skribent. Nå er Kjærlighetens ABC utgivelse i Kina. Sten Hegler, velkommen hit. Takk for det. Du, når du har viet ditt liv til seksuell opplysning og seksuell frigjøringskamp, har det... Ikke hele livet, men nesten. Har det i stort sett vært en glede, eller har det vært en strevsom kamp? Nei, det er mange før meg som har betalt mye for å lave de ting der. Jeg har ikke betalt rett mye. Jeg har kun haft glede og fornøyelse av det. Det er nesten ingen. Jeg har ikke haft noe negativt. Men altså, dere lagde jo skandale og fikk svært mange henvendelser fra folk som syns at det dere holdt på med var grusomt. Nå ja, altså vi hadde en overgang anonyme telefonoppringninger med trusler. Der hadde vi sånn et sted mellom 60 og 80 stykker om dagen. Telefonhenvendelse? Ja, som ringet og sa nå skulle vi myrdes eller druknes eller tisses på eller et eller annet morsomt. Men så sa jeg kom og la oss få det overstået, fordi jeg gidder ikke vente. Kom med det samme. Så kom de ikke. Ja, der var en der kom med et oversavet jaktgevær. Jaha. Men da jeg gikk ut og snakket med ham, så ga han seg til å gide og gråte på norsk, ikke? Ja. Græde på dansk. Ja. Men det var, altså det sørgelige var jo at det var oss der var taktløse. Fordi der sad en masse mennesker med seksuelle problemer, med et dårligt samliv, med et dårligt seksuelt liv. Og så kom vi og sa at det kan være morsomt. Mm. Det var jo taktløst av helvede til. Og det opphisset dem så mye. Men var det en del av strategien at dere skulle være taktløse og litt frekke? Det var jo, hva skal vi si, en side, negativ side. Ja, hva angrer du på at dere var så taktløse? Det var ikke meningen at vi var taktløse, men det ble vi jo, ja. Ikke? Men hva var det med måten dere skrev og snakket om sex på som var så sjokkerende? Ja, det er jo svært for meg å si, men vi skrev jo liksom vi syns. Vi prøvde ikke å gå bak noen buske. Vi prøvde å si det altså, allerede i min nummer to bog, den der hed Hvordan mor? Det var en børnebog for børnehavebørn, ja. Altså 2, 3, 4, 5-årige, ikke? Der prøvde jeg å lave en bok som gjorde det nemt for foreldrene å fortelle om det, og samtidig fortalte det riktige til børnene. Det var sånn en balanse. Så det var sånn sett den balanse. Altså vi brukte alltid penis og skede og sånn, altså vi sa ikke pik og fisse som man gjør nå. Fordi det kunne genere noen, så vi omskrev det litt, ikke? Altså, vi prøvde å balansere litt, men alligevel var det altså noen der syntes vi var taktløse. Ja. Og det var vi jo også. Jeg har lest noen av de gamle spaltene fra Dagbladet, og der omtalte dere en av de som skrev inn som en snerpete, småborgerlig sippedokke.
Det var nu undtagelsen, at vi var så grove. Som regel var vi venlige og høflige over for dem, der spurgte. Ja. Og vi havde jo et motto, og det blev jo til, at man alt er tilladt. Sådan sagde vi ikke. Vi sagde, lykken er at vide, hvad der er normalt, og at det normale har hvide grænser. Men der var grænser, ikke? Jeg må lige sige noget om at ryge. Det er meget vigtigt at ryge. Ja, man tænker vel kanskje lidt bedre, end man røker, hvis man har røket et helt liv, er det så? Jeg vil lige fortælle om grækerne. Ja, hvem? Ja, det er de nuværende grækere. Det er dem, der bliver ældst. De græske mænd, det er dem, der bliver ældst i fællesmarkedet. Ja. Det er også dem, der ryger mest. Okay. Ja, den type statistik vil man jo gjerne ha med seg, selvfølgelig. Fortell noe litt mer. Du må fortelle meg litt mer om, altså fantes det mye av den slags? Altså helt feil oppfatninger og tabu? Ja, altså der kommer jo noe inn der som jeg synes er meget spennende. Hvis man som kvinne ligger under en mann, der sier liksom en ko der er ved å drukne i en mose. Eller hva han nu sier, ikke? Så tenker hun, hva faen er det? Hvad er det, der er så vidunderligt ved det? Skulle det være noget særligt? Fordi de får ikke noget ud af det, de kvinder der. Nej. Så har de sådan set tre muligheder. Den første mulighed er, det er mig, der er noget i vejen med, jeg er en frigid spand. Ja. Og det er meget uhyggeligt, hvis de tror det, for det er ikke rigtigt. Nummer to er, hvis han havde en større tissemand, hvis han kunne blive ved lidt længere, så vil jeg nok kunne komme med. Ikke? Og så kigger de over på de andre herrer der. Ikke? Ja. Og hvad er den tredje muligheden da? Hvad? Du sagde, de havde tre muligheder. Ja, den tredje mulighed er, at der er tjusket. Det er noget tjusk. Altså, de to køn passer ikke sammen seksuelt. Man må have nogle håndfaste greb for ja. At løse den slags. Eller et massageapparat. Mm. Dere lagde også filmer. Du og Inge. Ja. Vi har et lite klipp som jeg tenkte jeg skulle vise deg. Ja, ja. Her skal du få se. Her følger noe som for Inge og Sten Heglers mange millioner lesere kanskje en liten sensasjon. Familien Hegler helt naken. Når Sten smørde inn Inge med sololje efter badet kom de at tenke på et mye lustigt brev som de fikk for noen vekker sen. Vi har lagt merke til hur min mans jobbakamraters og andre gode venners ekteskap börjar knaka i fogarna just efter så där en 10 år. Och därför så har vi hittat på den här roliga sexleken. Det vi har för oss är nämligen ett så kallat oljesamlag. Det vill säga, vi använder olja eller fet kräm att stryka in varandras kroppar med. Ja, den har nyligen gitt ut på DVD och kallas en svensk kultklassiker. Det anade jag inte, jag kände den inte. Men det var en succé då där lagde detta? Ja, ja. Ja, ja, det er rigtigt. Men jeg ved godt, at den var en stor succes i Sverige og i 40-20 andre lande. Men jeg havde ikke set den der udgave med... Men hvad tænker du, når du ser det på nyt? Det er morsomt. Og det er lidt hyggeligt, altså det er sentimentalt og sådan noget, ikke? Det er jo historie. Kunne man lavet noget tilsvarende i dag? Ja, det tror jeg godt, man kunne. Altså jeg plejer at sige... at jeg er lidt bange for, at fundamentalt set, så ligger de unge mennesker i dag med nogenlunde de samme problemer, som jeg lå med, da jeg var i deres alder, altså for 60 år siden. Ikke? Og det er lidt uhyggeligt. Ja, hvorfor det da? Har det ikke hjulpet nogen ting, alt oplysningsarbejde og frigøringsarbejde? Ikke nok. Hvorfor ikke det? Fordi de der myter, de er så stærke. Altså, det er fantastisk, at man kan sige, og jeg kan fortælle om den der undersøgelse, og så siger folk, jeg synes, at det rigtige er, altså det der med en penis i skede, det skal være på den måde. Det sidder forfærdeligt fast, de der myter, det er ærgerligt nok. Ja. Men betyder det, at det fremdeles er en stor jobb at gøre på dette feltet, at vi på ingen måde er færdige? Ja, det mener jeg. Men der må komme nogle andre til, som er yngre end jeg. Men jeg gør, hvad jeg kan. Jeg har også... i min sidste bog lavede noget med en ny stilling, hvor jeg selv har tegnet forskellige ting til, hvordan det kunne være at få noget, altså hvordan man kan have penis i skeden, og samtidig kan kvinden komme til med kvinger og massageapparat og sådan noget. Ikke? Okay. Så dette er en proces, som fremdeles er under arbejde, og du kommer stadigvæk med nye forslag, Sten Hegler.
Tusen takk for at du kom hit og drev en lille smule folkeopplysning igjen. Takk skal du ha.